Fylkesordføreren takker for interpellasjonen. Denne saken skaper også stort engasjement blant folk i Trøndelag. Og fylkesordføreren vil vise til innbyggerinitiativet på minsak.no, hvor saken har fått over 1300 underskrifter. Fylkesordføreren sitt forslag til vedtak vil også svare ut dette initiativet. Fylkesordføreren er enig i at vi befinner oss i en klimakrise. Denne erkjennelsen har egentlig fylkestinget handlet på i flere år. Vedtakene om å kutte utslippene kraftig fra egen virksomhet har denne erkjennelsen i bunn. Men fylkesordføreren vil samtidig understreke at det å erklære klimakrise ikke medfører noen som helst endring i klimaet. Vi må passe oss for en klimadebatt som ender opp med å handle om symboler, moralisering og skjev byrdefordeling, hvor de med sterkest rygg kan kjøpe seg fri fra klimadugnaden, mens vanlige folk må bære børa i form av generelle virkemidler, plunder, heft og nye avgifter. En moralkonkurranse med lange pekefingre vil hverken bidra til signifikant lavere utslipp eller skape nødvendig oppslutning i befolkningen. I så måte er dagens oppslag i Adresseavisa om skyhøye bomavgifter og store begrensninger i muligheten til å bevege seg i Trondheim et eklatant eksempel på håpløs og virkelighetsfjern klimapolitikk som ikke bidrar på noen som helst måte. Fylkesordførerens utgangspunkt er at det er mulig å skape et klimaneutralt samfunn uten å undergrave norsk økonomi og uten å skape masse trøbbel for folk flest. Vi må både skape ny industri, videreutvikle eksisterende industri, skape flere arbeidsplasser og fordele byrdene mer rettferdig. Målet må være at vi i det neste tiåret gjør opp et klimaregnskap som gjør oss klimaneutral i Trøndelag. Altså ved å både kutte utslipp, men også gjøre tiltak som fjerner CO2 fra lufta. Samtidig som vi opprettholder verdiskaping, skaper arbeidsplasser og unngår å gjøre hverdagen vanskelig for folk flest. Vi står oppe i en klimakrise, men det er viktig å understreke at vi gjør mye, og det er mye på gang. Og at vi kan nå ambisiøse mål uten å plage folk. Fylkestinget har jo god kjennskap til det som gjøres i fylkeskommunal regi, og hvilke ringvirkninger det her har for regionen. Hvordan fylkeskommunen aktivt bruker innkjøpsmakten til å fremme klimaneutrale løsninger, gjennom å etterspørre ny teknologi med bussene, fergene, hurtigbåtene og hvordan vi bygger skolene våre, blant annet. I 2017 så var de samlet CO2-utslippene fordelt på de 9 største sektorene, ikke inkludert skog og annet arealbruk, på drøyt 2,8 millioner tonn CO2-ekvivalenter i Trøndelag. Det vil si 6,1 tonn per trønder. Fordelt på sektorer så ser vi at industri, olje og gass står for størstedelen av utslippene i regionen, med 773 691 tonn. Deretter følger jordbruk med 742 000 tonn. Deretter veitrafikk 497 000 tonn. Så sjøfart 287 000 tonn. Annen mobil forbrenning 214 000 tonn. Energiforsyning 119 000 tonn. Avfall og avløp 81 000 tonn. Oppvarming 50 000 tonn. Og luftfart 37 000 tonn. Målsettingen for de neste 10 årene bør være at vi gjennom utslippskutt, sirkulær økonomi og nye tiltak for å øke opptaket av CO2 i skogen og havet, nuller ut de 2,8 millioner tonn CO2-ekvivalentene vi slipper ut i Trøndelag, i tillegg til den naturlige tilveksten. I tillegg til nevnte tiltak innenfor kollektivtrafikken, så er det mer på gang. Drift og vedlikehold av vei inngår ikke her, men fylkesrådmannen er i ferd med å se på hvordan vi kan kutte utslippene fra asfaltering av fylkesveiene, noe som vil være et viktig tiltak. Ifølge Transportøkonomisk institutt så vil nullutslippsbilene utgjøre 36% av personbiltrafikken i 2025 og 62% i 2030, gitt samsvar med måltalene i grunnlagsdokumentet for NTP 2018-2029. CO2-utslippene fra personbilparken predikeres å være ca. 60% lavere i 2030 enn i 2015, til tross for at personbiltrafikken vil ha vokst med 22% siden 2015. For Trøndelag så er også skogen en viktig del av det grønne skiftet. FNs klimapanel peker på nyplanting av skog som et viktig klimatiltak. En tilvekst på 1 kubikkmeter skog tilsvarer opptak av om lag 1 tonn CO2. Men også bærekraftig skogsbruk har en positiv klimaeffekt. Det er estimater på at vi langt på vei kan doble mengden virke i skogen gjennom et aktivt og godt skogbruk. Klimapotensialet av å utnytte skogressursen i Trøndelag enda bedre er stort. Høstet biomasse skog i Trøndelag er per i dag nesten 1 million kubikkmeter.
Samtidig har skogvolumet i regionen økt med 17,6 millioner kubikkmeter fra 2010 til 2017, det vil si 2,2 millioner kubikkmeter bare per år. Og det øker fortsatt. Vi hogger altså bare halvparten av det som veks. Her er potensialet stort. Av dagens nivå på 1 million kubikk, det kan dobles uten store virkemidler. Sannsynligvis også tredobles. Bruker vi tømmeret til varige treprodukter, så vil vi både få en substitusjonseffekt og et lager av karbon i hele treproduktets levetid. I tillegg så vet vi at etterspørselen etter bioenergi til flyflåten er ventet å vokse kraftig, fordi den har ingen andre erstatningsmidler, og elmotorene vil være for kort distanse. Hvis vi øker målinnholdet i all norsk kornjord på omtrent 3 millioner dekar med 1%, så vil det binde 17,9 millioner tonn CO2. Det er like mye karbon som hele den norske personbilparken slipper ut på 3,5 år. Her er det store muligheter for Trøndelag, og Østerrike har dokumentert at karbonlagring i jord har fungert i 10-15 år. For Trøndelag sin del er det sånn at en økning av humusinnholdet på for eksempel 3% i 25 cm jorddybde, ploglaget, så kan det bindes 125 tonn CO2 per hektar. 1% økning i humusinnholdet tilsvarer ca. 4 tonn CO2 per dekar. Bare i Trøndelag har vi 500 000 dekar korn. Og ved tilsvarende sammenligning med 1% økning av målinnhold, så kan vi lagre ca. 2 millioner tonn CO2. Klimaeffekten av taredyrking er også betydelig, og utgjør et område Trøndelag kan bli ledende på. Tall fra SINTEF viser at dersom vi hadde satt opp et offshore taredyrkingsanlegg på 1400 kvadratkilometer, det vil si arealet av hele Trondheimsfjorden, så ville det ha tilsvart 20 millioner tonn biomasse og 4 millioner tonn CO2 alene. Klimaeffekten er avhengig av at de bruker biomasse fornuftig, hvor for eksempel på det kan være biodrivstoff, hvor de erstatter fossile råstoffer, eller som proteinkonsentrat til fisk og dyrefôr, som erstatning for mindre klimavennlig alternativ. Biogassen fra fabrikkene på Verdalsgong bruker både husholdningsavfall og avfall fra lakse- og skogindustrien. Det gir muligheter for å lage en verdikjede også for avfall for jordbruket, slik at vi kan både kutte klimagassutslippene, øke verdiskapingen for jord, skog og havbruk, og samtidig utvikle lønnsomme arbeidsplasser i sirkulærøkonomien. Vi kommer ikke til å nå klimamålene uten en storstilt satsing på og utbygging av karbonfangst og lagring, såkalt CCS. Dette er også sant for industrien i Trøndelag, som står for en stor del av utslippene i regionen vår. Northern Lights-prosjektet for deponering av CO2 ved Trollfeltet åpner muligheter for rensing av sånne utslippskilder. Det bygges to sånne renseanlegg for industri akkurat nå i Norge. Alt kan ikke gå på strøm. Og spesielt tungindustri og skipsflåten trenger andre energialternativ, som for eksempel hydrogen. Norsk naturgass blir viktig for å erstatte kull i europeiske kraftverk, men den har også en fremtid som hydrogen. Equinor er verdensledende i dette arbeidet, og det er realistisk at norsk naturgass kan erstattes av hydrogen, og CO2-en deponeres, og dermed at norsk gasseksport blir utslippsfri hos forbruker. Vi har gjort mye i Trøndelag, og vi kommer til å gjøre enda mer for å kutte utslippene fra egen virksomhet. Vi kommer også til å fortsette å etterspørre ny teknologi og aktivt bruke innkjøpsmakten vår til å etterspørre klimavennlige løsninger. Nylig så vedtok fylkesutvalget å utvikle en forretningsmodell hvor vi ser på våre samlet bygningsmasse som en energihøster, som også UFU nevnt før i dag. Vi har 500 000 kvadratmeter. Gjennom å produsere og lagre kortreist energi tilsier anslagene at potensialet ligger på å kutte 8000 tonn CO2-utslipp. Når det gjelder kartlegging av artsmangfold, så foreligger det allerede god kunnskap knyttet til artsmangfoldet i Trøndelag, og regionen har også sterke internasjonale kompetansemiljø knyttet til biologisk mangfold. Det er derimot ikke fylkeskommunens oppgave å foreta kartlegging av artsmangfold. Fylkeskommunen er derimot vannområdemyndighet og har ansvar for regional vannforvaltningsplan. Regional vannforvaltningsplan setter konkrete mål for alt vann i Trøndelag, og et viktig virkemiddel for å beskytte økosystemet i vann og sikre bærekraftig bruk av vannforekomstene. Fylkesordføreren har derfor følgende forslag til vedtak. Trøndelag Fylkesting erkjenner at vi nå lever i en klima- og miljøkrise. Trøndelag setter som ambisjon at vi innen 2030 nøytraliserer våre klimautslipp, inkludert kvotepliktige sektorer, gjennom utslippskutt, satsing på sirkulærøkonomi
og nye tiltak for økning av det biologiske opptaket av CO2. Fylkesrådmannen bes forsterke klimaarbeidet og knytte et tettere partnerskap med kunnskapsmiljøene og næringslivet i arbeidet med den regionale klimastrategien som legges fram før årsskiftet. Klimastrategien skal beskrive hvordan dette kan realiseres og hvilke virkemidler som da kreves lokalt, regionalt og nasjonalt.